Hei og velkommen til en ny episode av Kort og godt forklart. I denne episoden har jeg tenkt å forklare noen av de begrepene dere møter på når dere skal ta norskprøvene. En follower har faktisk ønsket det og spurt om jeg kan forklare hva forskjellen mellom en påstand, ta stilling til, gjøre rede for og de diverse ordene, hva de betyr. Slik at dere vet hvordan dere skal løse oppgaven. Og da begynner jeg med uttrykket eller ordet en påstand. En påstand er altså noe som blir påstått, altså det er verb å påstå. Så verbet å påstå, det er å si noe eller skrive noe, men man har ikke testet det ut. Så legg merke til at en påstand, det er noe som blir sagt eller skrevet, uten at man faktisk har testet ut om det som sies eller skrives er sant eller ikke. Det blir litt sånn som en hypotese. En hypotese er også for eksempel, spiser man mye poteter, blir man høy. Man må jo på en måte finne ut av det. Man må ta en grundig undersøkelse før man kan bekrefte det som en sannhet. Så frem til før vi, så lenge vi ikke har undersøkt det, så er det en påstand. Og det er det du kommer til å få på norskprøvene. En påstand som du da skal se nærmere på. Og da kommer de til å si, for eksempel på prøven, kommer det til å stå ta stilling til. Så det å ta stilling til noe, det er å velge en posisjon. Hvor er din posisjon? Altså å ta stilling til en påstand betyr at man først finner ut det man mener om påstanden, så skriver du om det. Så i en argumenterende tekst som for eksempel bør barnas skjermforbruk reduseres, så må du først tenke hva synes jeg, hva mener jeg. Hvis du mener at ja, dette bør vi gjøre, da har du tatt en stilling til formuleringen, til denne påstanden. Og så et argument det er det som brukes for å støtte eller svekke en påstand. Så når du har en påstand, så kommer du med flere argumenter, enten for å støtte din påstand, det du sier, det du mener, det du påstår, eller hvis noen kommer med en påstand og du er uenig, så må du også komme med argumenter med flere synspunkter for å bekrefte at du er da uenig. Så kommer du til å møte på dette begrepet argumentere for dine synspunkter eller argumentere for ditt syn. Det betyr at du skal komme med argumenter, utsagn som enten støtter eller svekker en påstand. Så argumentere for dine synspunkter er at hvis du kommer med et synspunkt, jeg synes at barnas skjermforbruk bør reduseres. Det er ikke et argument, men det er et syn. Det er et synspunkt. Men da må du begynne å forklare hvorfor. Når du forklarer hvorfor, så er det å argumentere. Å gjøre rede for, det betyr å beskrive eller presentere et stoff. Du skal ikke, og legg merke til ikke, ta stilling til innholdet eller påstanden. Og du skal ikke si om påstanden er bra eller dårlig. Du skal heller ikke uttrykke egne meninger. Så å gjøre rede for, det betyr rett og slett å beskrive, forklare kort, uten at du går i dybden og uten at du har med personlige meninger. Nå har jeg valgt et av spørsmålene som Kompetanse Norge selv har lagt ut på sine hjemmesider som en treningsoppgave. For det første, når du skal skrive en argumenterende tekst på B2-nivå, så skal du svare enten på oppgave 2A eller oppgave 2B, så det betyr at du får to oppgaver, to temaer du kan velge mellom. Så står det «Presenter saken kort, ta stilling til spørsmålet og argumenter for ditt syn». Så det er flere ting du skal gjøre. Presentere er å forklare situasjonen kort. Og så skal de fortelle hva du tenker om denne påstanden, og argumentere og si hvorfor. Så argumentere i dette tilfellet vil være å si hvorfor du tenker som du gjør. Så her er oppgaven. Bør man begrense bruken av sosiale medier for barna? Og så har vi litt tilleggstekst. Flere sosiale medier har aldersgrenser, men ikke alle.
Mobbing på nettet har blitt et aktuelt problem, men samtidig frykter noen at barn som ikke er på sosiale medier, faller utenfor sosialt. Så påstanden her er at vi er litt redde, altså vi er litt redde for at dersom vi ber barna våre å ikke være på sosiale medier, så kan det hende at de ikke passer inn i det sosiale miljøet de tilhører, at de faller utenfor. Så det er en påstand. Den har jo ikke blitt testet, vi har jo ikke tatt en undersøkelse på det, men det er noe mange påstår, det er det noen påstår. Så det blir da påstanden i denne oppgaven, men du må også samtidig svare på dette spørsmålet. Bør vi redusere bruken eller ikke? Så hvis du skal gjøre rede for, når det står at du gjør rede for, og da kan du gjøre det på de, jeg har kommet med tre forslag. Du kan si bruk av sosiale medier har blitt ganske vanlig blant barna i de siste årene. Noen mener at barn ikke bør være på sosiale medier. Andre derimot synes at de kan falle utenfor dersom de blir holdt vekk. Så her har vi en sånn kort forklaring, og vi får frem de to forskjellige sidene. Hva den ene siden mener og hva den andre. Du kan også si stadig ser vi at flere barn er på sosiale medier før de egentlig er modne for det. Mange synes at barn har ingenting å gjøre på sosiale medier. Andre derimot mener at de må ikke nektes. Nekte betyr denied, ikke sant? Og nekte er å ikke tillate det. Det er også en måte å gjøre rede for, altså starte oppgaven din, gjøre rede for. Dette må du gjøre i innledningen. Du kan også si, det er ingen tvil om at sosiale medier har blitt en viktig del av livet vårt. Det gjelder også barna våre. Noen synes at barnas bruk bør begrenses. Andre derimot mener at de kan falle utenfor sosialt dersom de nektes. Så her er det tre forslag til å gjøre rede for, til å forklare nærmere. Så må du ta stilling, det vil si du må vise hvilken posisjon du har i denne debatten. Hva tenker du? Hva mener du? Du må vise at du har refleksjonsevne. Og da har jeg kommet med i en setning hvor du kan bruke dette her, noen forslag. Jeg er enig eller uenig i at barn som ikke er på sosiale medier faller utenfor sosialt. Det kan du si. Jeg er enig i at barn som ikke er på sosiale medier faller utenfor sosialt. Eller så kan du si jeg er uenig i at barn som ikke er på sosiale medier faller utenfor sosialt. Du kan også si personlig er jeg enig eller uenig i at barn som ikke er på sosiale medier faller utenfor sosialt. Du kan bruke enten den første setningen eller andre, og da har du faktisk tatt stilling til. Og så har jeg kommet med noen argumenter. Så dersom du mener at argumenter for at barn skal få lov til å være på sosiale medier, du mener at det er unødvendig å begrense det, så er dette her argumentene, ikke sant? Alt skjer jo på nettet i disse dager. Da kan du utdype det enda mer, og derfor så trenger jo barna å ha tilgang til sosiale medier. Du kan også skrive at barn må få lov til å være på sosiale medier slik at de utvikler sine digitale ferdigheter. Ferdighet er en veldig sånn viktig ord, fagord man kan bruke i forbindelse med alt som har med utdanning å gjøre. Når dere tar norskprøvene, så skal dere testes i skriveferdigheter, leseferdigheter, forståelsesferdigheter. Så ferdigheter er på engelsk capabilities. Du kan også si at deres sosiale medier er en fin måte å holde kontakt med venner i en ganske hektisk hverdag. Barna våre har ikke lenger tid til å kanskje gå og besøke venner, men de kan komme hjem og være online med sine venner en times tid, hvis du synes at dette er bra. Og så er dette faktisk en fin måte å holde kontakt med venner og familiemedlemmer som bor langt unna. Unna betyr vekk da. Så får vi noen argumenter mot hvis du er enig i at dette er ikke bra, barn bør ikke få lov til å være så mye på sosiale medier, så er et av argumentene barn må skjermes. Skjerme betyr å beskytte, så barn må skjermes eller beskyttes fra fri tilgang til sosiale medier på grunn av ukontrollert og usensurert innhold. Så det er et argument mange har som mener at barnas bruk av sosiale medier bør reduseres. Eller barna kan utvikle konsentrasjonsproblemer når de utsettes for så mye informasjon og innhold på kort tid. Så jeg har også hørt faktisk at alle de YouTube-klippene som skjer veldig fort,
Og det er masse lyd og farger, og så mye som skjer på så kort tid, kan faktisk skape konsentrasjonsproblem. Så det er også et argument for å redusere. Så kan de også si at barna må tilbringe mer tid ute i frisk luft, leke, klatre trær osv. Så dette her er argumentene man har. Du må utdype dem selvfølgelig. Jeg har jo flere klipp hvor jeg har skrevet modelltekster for dere og fortalt dere hvordan dere skal tenke når dere skriver en argumenterende tekst. Men alt i alt så er det det disse begrepene betyr. Jeg håper dette klargjør en del ting for deg, og at da blir det lettere for deg å skrive en argumenterende tekst. Lykke til!